dag og kveld, eller hva det enn er når du ser på. I dag så tenkte jeg å ta dere med på litt av dagen min. Jeg har spist frokost så langt og ordnet meg, og nå skal jeg straks til lunsj. I dag så skjer det faktisk litt, fordi vanligvis så går dagene til spising, hviling og vandring. Men i dag får jeg besøk, så vi skal ut av sykehuset, men nå skal jeg til lunsj. Vi snakkes etterpå. Nå kommer de inn. Jeg gleder. De vet ikke hva det filmer da. De bruker tid. Kom igjen. Hei, det er ikke bare å fikse parka. Ja, det tar vi litt. Da blir vi filmet. Ja. Ja, vi blir filmet. Nå er med. Født neste ord i ferie, men... Nå er Anniken og jeg inne på Storo, og de andre sitter ute og tar seg en drikke, mens vi kikker litt i butikkerslenge. Jeg kommer til å krasje nå. Andreas, vil du være med? Film med ryggen til Anniken. Men jeg sa jo til deg også, du må bare si fra. Jeg tror de vil ha. De er så søte. Men det var godt! Her er familien min på tur. Stopper alltid for å hilse på dyr. Oi, nå kommer det måke! Se, nå kommer de måke nå. Da skjønner du at det er noe på ferie her. Oi! Fikk du det? Ja! Hei, jeg kommer aldri måke nå. Mamma, hvis de bæsjer på meg, så må du hjelpe meg! Må du ikke? Nei! Ta fra den! Nei, mamma da! Gi den til en av de endene, for de er hyggelige. Ikke alle de der. Jeg tar den senere. Jeg gjemmer den litt. Brødene dine. Og så går vi hjemme. Du liker ikke at jeg filmer deg. This is my papa. Si hei, pappa. Hei. Si det en gang til. Velkommen til Oslo. Sightseeing på Sagene. Yes, nå er vi på sightseeing. Vært ved Akerselva, løpt fra måker og hele bakka. Nå skal vi tilbake til sykehuset. Enda er det deilig på sightseeing, da. Da har besøket mitt tatt, dessverre. Så da tenkte jeg egentlig bare å skrive et blogginnlegg, nå får jeg kveldsmat, klokka er da 18.26, så da skal jeg fikse det.